Hei, og velkommen til dagens webinar. Jeg heter Espen Larsen og jobber her i Miljødirektoratet. I dag er tema klimatilpassning i kommunenes planarbeid. Rett før jul så publiserte Miljødirektoratet en veileder som kommunene skal bruke når de planlegger klimatilpassning. Og Marit Trøyte her i Miljødirektoratet vise fram i dag. Og etter presentasjonen, og den kommer til å ta cirka en halvtime, så blir det god tid til å stille Marit og eventuelt noen av hennes kolleger spørsmål om denne veilederen. Litt praktisk før vi starter. Hvis dere ser på skjermen deres på høyre siden, så er det et stort hvitt felt. Der er det en chat-fane og noe som heter spørsmål. Hvis dere har praktiske spørsmål til oss som administrerer, eller tekniske problemer, eller dere vil dele noen lenker, så legg det under chatten. Spørsmål til innlederne, det legger dere under spørsmålsfanen, så får vi samlet alle spørsmål til innlederne der. Og så merk dere noen funksjoner som gjør det litt lettere å følge med i dag. Det ene er at dere kan minimere det store hvite feltet ved å trykke på den lille knappen oppe til høyre der. En sånn liten pil som peker til høyre, da forsvinner dette chatfeltet, og så kan dere åpne det igjen senere. Og så er det et annet ikon med to piler som peker i hver sin retning, og den gir dere fullskjermmodus. Hvis dere bruker de to knappene, så er det litt lettere å se på skjermen hva som foregår, og så kan dere hente tilbake dette spørsmålet og chatfeltet etterpå når dere har behov for det. Og legg gjerne inn spørsmål underveis mens Marit forteller. Det er bra. Det er også mulighet til å stemme opp spørsmål. Det er noe som heter avstemninger der. Så hvis noen har lagt inn et spørsmål som dere har spesielt lyst til å få svar på, så kan dere stemme på det, og så går det spørsmålet opp, og så er det de spørsmålene vi stiller til Marit først. Ja, det var det praktiske jeg hadde tenkt å si, og da skal vi få opp Marit. Hører du oss, Marit? Ja, det gjør jeg. Takk skal du ha, Espen. Så veldig bra. Da skal vi ta presentasjonen din. Vær så god, ordet er ditt. Ja, takk for det. Det er en glede å presentere den nye veilederen til de statlige planretningslinjene for klima- og energiplanlegging, som i 2018 ble også utvidet til å omfatte klimatilpassning. Så denne veilederen, den handler om klimatilpassningsdelen av de statlige planretningslinjene. Du finner også veiledningen til klima- og energiplanlegging på nettsiden til Miljødirektoratet. Miljødirektoratet har en koordinerende rolle på klimatilpassning, og det er også i den forbindelse at vi fikk oppdraget i fjor om å lage veiledninger til de her statlige planretningslinjene, men det har vi ikke gjort for oss selv. Det har vi hatt med oss en stor referansegruppe. Vi har hatt med 11 direktorat, 4 kommuner, 3 fylkeskommuner, 3 fylkesmenn, Sametinget, Norsk Klimaservicesenter og KS, som har vært med og kommentert og gitt innspill på både hva som var behovene for veiledninga, men også konkret hvordan det skulle utformes og formuleres. Men hvorfor driver vi egentlig med det her? Jeg tenkte jeg først skulle begynne med det nasjonale målet om at samfunnet skal forberedes på og tilpasses klimaendringene. I november i fjor så ble det publisert et klimabarometer fra Kantar som visste at klimaendringene oppfattes som å være den største utfordringen Norge står overfor. Aldri før har klimaendringene hatt større oppmerksomhet i befolkningen, og folk er bekymret og betenkt for hvor de skal bosette seg. Og hele 57% mener at myndighetene gjør for lite for at vi skal tilpasse oss klimaendringene. Og her vet vi at kommuner og fylkeskommuner har en sentral rolle i å tilpasse oss til klimaendringene som vi vet kommer. Og det håper vi at denne veiledningen skal være med å gjøre enklere, og gjøre det praktiske arbeidet i kommunene enklere for dem som skal planlegge for et klima i endring. Da går jeg videre til å vise litt om hva er det veiledningen skal oppnå
den skal være med å tydeliggjøre hva det forventningene I statlige planretningslinjer, hva det staten forventer at kommunene skal gjøre. Så den primære målgruppen for denne veiledningen kommunene. Samtidig så vil jo selvfølgelig også regionalt nivå og også statlig nivå ha nytte av å se hva det som forventes, og hva det for eksempel statlig nivå skal tilrettelegge av informasjon sånn at kommunene har det når de skal planlegge. Et annet formål å finne skjæringspunktet mellom denne SPR-veiledningen, som en overbygning som handler om planlegging I kommunene, og den sektorveiledningen som for eksempel kommer fra Riksantikvaren. Altså det, skal du klimatilpassende innenfor en sektor, så må du gå til veiledningen fra den sektormyndigheten. Og vi håper jo at denne veiledningen skal være en plass der man kan gå inn, man kan finne det man ønsker, både om veiledning for planlegging, men også når du trenger å gå litt dypere ned I materien, så skal du finne lenkene til det. Jeg skal vise dere senere hvordan det fungerer I praksis. Det tredje formålet å tydeliggjøre roller og ansvar på klimatilpassningsfeltet, både lokalt, regionalt og nasjonalt. Det her har vært et omdiskutert tema, hvem som har ansvar for klimatilpassning, og nå håper vi at det her skal være med å rydde opp I roller og ansvar. Og her det jo det som heter ansvarsprinsippet, om at den som har ansvar for en funksjon eller oppgave fra før av, også har ansvar for å tilpasse det til klimaendringene. Vi har laget en nettbasert veiledning. Når oppdraget vårt var å knytte sammen alle den veiledningen som allerede finnes, og sørge for gode koblinger, så måtte vi finne en metode for å gjøre det. Og da fant vi ut at nettbasert veiledning var det som ville løse det behovet. Den stegvis, det ni steg I veiledningen, men samtidig så den oppgavefokusert. Og den oppgavefokusert på, at du, på den måten at du kan gå inn, hvis du jobber med en plan, så finner du informasjon om hva det som kreves for å utforme den planen. Og så, som dere ser, det ganske lite her, men det sånne små bokser som viser utdrag fra lovdata, som viser hva det den statlige planretningslinja legger for føringer. Men det sikkert mange av dere som hører på her I dag, som kjenner til veiledningen til TEK 17, og her skiller den SPR-veiledningen seg fra TEK 17-veiledningen, som en kommentarversjon, der man får en paragraf, og så får man en forklaring på hva den paragrafen betyr. Mens her det, følger man plansystemet, sånn at det bygd opp på en annen måte. Her ser dere et eksempel på de stegene. Det mange steg, og de på en måte oppbygd sånn at man kan gå inn på steg 1, og det gir mening, da får du med den grunnleggende informasjonen du trenger. Du trenger hvor det denne statlige planretningslinjen gjelder, hva det som sentrale prinsipper I klimatilpassningsarbeidet, og så kan du gå deg videre til den planen. Men hvis du ønsker, så kan du også gå direkte inn på samfunnsplanlegging eller arealplanlegging. Selv om det mange steg her, så liker vi å tro at det følger tre viktige områder. Det første plan, som handler om samfunnsplanlegging og planlegging av arealbruk. Og så har du det med kunnskap, hvordan skal man vurdere naturfare, hvordan skal man vurdere naturbaserte løsninger, og hva nødvendig kunnskap for planleggingen. Den siste bolken handler om det med ansvar for klimatilpassning, som har vært svært viktig å kartlegge og klargjøre. Og så har vi steg 9 her, som tema I planarbeid. Det det vi har kalt der vi lenker ut det ulike tema, der du kan gå I dybden, men du blir sendt videre til for eksempel DSB, Direktoratet for samfunnssikkerhet og beredskap, sine sider for å lese om samfunnssikkerhet. Her ser dere et eksempel på plansiden, kommuneplans samfunnsdel. Her kan du lese om hvordan klimaendringer bør omtales I samfunnsplan.
Det her skal dere få enda mer visning av litt senere. Men her det det som jeg snakket om, så det et uttrekk fra lovdata. Hva det som kreves I retningslinja? Så har du relevante veiledere, relevante rapporter som du kan klikke deg videre på. Og på denne måten så håper vi at det kan være god oppgavehjelp for når man skal lage den planen. Og så det også lagt inn et eksempel. Her ligger det for eksempel et eksempel fra Kristiansand kommune og deres sin samfunnsdel der de har omtalt klimaendringer. For å tilpasse oss et klima I endring, så må vi planlegge godt, og vi må bruke arealene våre smart. Vi må se på hvilke effekter klimaendringer vil gi, og hvilke områder som utsatt, og hvorvidt man faktisk skal bruke de områdene, eller om, de skal, om det så stor fare for de områdene at, man, at de bør skjermes. Og den her bolken I veiledningen, den ser på det med arealbruk, og den også følger den plansystemet på samme måten som resten av veiledningen. Her har du kommuneplans arealdel, kan du klikke deg videre og se litt på det, eller så det kommunedelplaner eller reguleringsplan. Og så har vi også tatt med et par utredningskrav, det konsekvensutredninger og risiko- og sårbarhetsanalyser, fordi at vi vet at det noe som svært relevant for klimatilpasningsarbeidet. Så det noen tema som har fått en større plass I de statlige planretningslinjene når de ble vedtatt av regjeringen I 2018. Og det for eksempel det med å ta hensyn til fare fra flom, skred og stormflo. Og når det har fått en stor plass I selve retningslinjene, så har vi også gitt en større plass I veiledningen. Så det her en av de delene som har masse lenker. Her har vi fått god hjelp fra NVE og DSB til å finne tak I aktuelt regelverk og føringer og aktuelle veiledere og ressurser. Så kan man klikke seg videre og så kan man da få opp den veilederen fra DSB som handler om samfunnssikkerhet I kommunens arealplanlegging, for eksempel. Så har vi et annet tema som viktig I planretningslinjene, og det det med naturbaserte løsninger. Naturbaserte løsninger, det løsninger som inspireres av eller baserer seg på bruk av natur. Det kan være åpning av bekker, etablering av regnbed, grønne tak, og I hvert fall så sier denne planretningslinjen at I kommunal og regional planlegging så bør bevaring, restaurering eller etablering av naturbaserte løsninger vurderes. Og dersom det vurderes bort, så skal det begrunnes. Og det den komponenten med at den begrunnelsen der, den veldig interessant. Og vi har tatt med et eksempel fra Oslo kommune, hvor de har etablert prinsipper for gjenåpning av elva og bekka. Og det kan være til inspirasjon for andre kommuner som også skal etablere vurderingskriterier I hvilke tilfeller vil det lønne seg å etablere naturbaserte løsninger, og I hvilke tilfeller vil det ikke. For det ikke sånn at det alltid vil lønne seg. I noen tilfeller så vil det være så store vannmengder eller andre ting som gjør at man må bruke tekniske løsninger. Det altså et krav om at det skal vurderes. Kunnskap svært sentralt. Tilpasning til klimaendringene, det krever kunnskap om klima, ventede endringer og hvilke konsekvenser det her vil få for samfunnet. Planretningslinja sier at klimaprofilene, som de regionale nedskaleringene av klimaframskrivningene, hvordan blir klima I fremtiden, fram til 2100, og så har vi de der klimaprofilene som laget for alle de gamle fylkene, som dere finner på Klimaservicesenteret, og det ligger selvfølgelig også en lenke her. Det et svært sentralt kunnskapsgrunnlag, og det skal da brukes I planleggingen. Nå vil jeg gjerne vise dere litt mer på nettsiden. Her den nettbaserte løsningen. Og her har vi da kommet til det som vi har kalt for steg 7,
som heter for sørg for nødvendig kunskap. Her sier vi noe om her som dere ser, så kan man da trykke på det plusstegnet, da får man opp utdraget fra lovdata. Vi har tatt inn det fra planretningslinja, men vi har også tatt inn relevante paragrafer fra plan- og bygningsloven. Her fra formålsparagrafen til plan- og bygningsloven. Så har vi en bolk om hva er det som er dagens klima, hva er det som er framtidens klima, og her kan du trykke på pluss, så får du alle relevante ressurser som du trenger, og relevante veiledere. Så har vi de fylkesvise klimaprofilene som jeg nevnt. Her finner du klimaframskrivingene for ditt fylke. Videre så har vi også lagt inn et tidligere webinar som handler om hvordan ta klimaprofilene i bruk, der Irene Broks-Nilsen og Hege Hisdal fra Norsk Klimaservicesenter og NVE forklarer hvordan man skal ta de her klimaprofilene i bruk. Det kan være veldig lurt å ta en titt på dersom man ikke kjenner til det så godt fra før av. Videre så har vi lagt inn en del kunnskap om de ulike klimautfordringene. Her kan du lese om hva legger man i de her ulike begrepene som brukes i klimaprofilene og i andre kilder. Og så er det jo det med koblinger mot samfunnsområdene som er sentralt i planleggingen. Skal du lage en samfunnsplan, så hjelper det ikke bare å skrive om utfordringer, og du må jo også koble det til hva slags område og hva slags sektor er det som er viktig i min kommune. Har vi mye landbruk, så vil det være relevant å gå inn på klimatilpasning.no, der man kan lese mer om hvordan klimaendringene vil påvirke landbruket. Det er store variasjoner i hvordan konsekvensen av klimaendringer slår ut, og da er det kunnskap om lokale forhold er da svært viktig. Et utgangspunkt kan jo være å se på hva er det som har skjedd i kommunen før, hva har man registrert, hva har man opplevd, faktisk gå rundt og prate litt med folk, og så har vi lagt inn noen tips til hva er det som kan være relevant. Det kan jo selvfølgelig være andre ting enn det som ligger her, men det er i hvert fall en plass å begynne. Hva er det som slags tidligere flomsituasjoner man har hatt? Tidligere overvannshendelser eller tørkeperioder, som sommeren for 1,5 år siden for eksempel. Og kan jo også se litt om, lese litt mer om kartgrunnlag i kommunen og gå videre til GeoNorge. Så er det sånn at planretningslinja sier at dersom det er usikkerhet i kunnskapsgrunnlaget, så skal det fremgå av planen. Så her har vi skrevet litt om hva er det som vi legger usikkerhet i kunnskapsgrunnlaget. Dette er jo et omfattende og stort tema, så det er noe vi kommer til å jobbe videre med. Men her er det i hvert fall et utgangspunkt. Så for alle bolkene så er det sånn som dette, det er relevante lover og det er relevante regelverk som du kan klikke deg videre inn på. Jeg håper at dere har lyst til å ta en titt på nettsiden etterpå, sånn at dere finner det som er relevant for dere i deres hverdag. Den neste bolken i veiledningen, steg nummer 8, den handler om ansvar for klimatilpasning. Her er det, som jeg sa, ansvarsprinsippet som ligger til grunn. Det har vært slått fast i stortingsmeldingen i 2013 at den sektoren som har ansvar for en oppgave allerede, fortsatt skal ha ansvar for å klimatilpasse. Og så har vi også skrevet litt om hva er det kommunen sitt ansvar for klimatilpasning er, hva er det fylkeskommunen, hva er det fylkesmannen skal gjøre, og så litt om de ulike statlige etatene som har et tverrsektorielt ansvar, sånn som Miljødirektoratet, Direktoratet for samfunnssikkerhet og beredskap og NVE, som har noen mer tverrgående oppgaver. Kan dere gå inn og lese litt mer om det her? Den siste bolken heter da tema i planarbeid.
klimatilpassning, det tverrsektorielt, det omfatter hele samfunnet, og derfor det vært viktig for oss å kartlegge hva det slags sektorer, og hva det slags veiledning som finnes, som kan brukes I den kommunale planleggingen. Her har vi de ulike temaene vår. Kan man trykke nærmere inn på for eksempel vannforvaltning og overvann, så får man opp relevant regelverk, man får opp relevant veiledning og oppgavehjelp, og så kan man klikke seg inn på for eksempel en veileder fra Mattilsynet om drikkevannshensyn I kommunalt, regionalt og statlig planarbeid. Det noen av dere mener at mangler inn på her, så må dere gjerne sende oss en mail eller ta kontakt med oss, fordi at det her vil være et kontinuerlig arbeid med å holde det her oppdatert, og særlig det med eksempler fra kommunale planer ønsker vi oss. Så det bare å sende inn, så skal vi jobbe videre med det, videreutvikle eksemplene. Vi skal også jobbe videre med å lage grafisk illustrasjoner av veiledningen, så den skal bli enda mer tilgjengelig. Og så det den siste bolken der som jeg nevnte, som handler det med å tema I planarbeid, der vi lenker ut, så vil vi også kontinuerlig legge ut nye veiledninger. Det kommer jo hele tiden nye veiledninger fra ulike sektormyndigheter, og vi har en direktoratsgruppe for klimatilpassning, der vi får informasjon om hva som skjer ut I de ulike sektorene. Sånn, helt til slutt der, så har jeg lyst til å minne om tilskuddsordninger for klimatilpassning. Kommuner og fylkeskommuner kan søke om midler til kunnskapsoppbygging og utredninger om konkrete klimatilpassningstiltak. Der har vi en pott på 6,4 millioner med søknadsfrist nå snart, den 15. februar. Og du kan gå inn I elektronisk søknadssenter for å lese mer, for å finne kontaktinformasjon og for å legge inn søknaden. Ja, det var en kort introduksjon til veilederen. Her finner dere både nettsida og kontaktinformasjon. Takk. Tusen hjertelig takk. Veldig bra, Marit. Da vi klare til å ta imot spørsmål. Så skriv inn, klikk på den fanen hvor det står spørsmål, og så stiller dere spørsmål til Marit der. Og så har vi også med oss Ida Gildestad, som her I Oslo. Marit, du I Trondheim på kontoret vårt der oppe på Brattøra. Så har vi sikkert mange pålogget fra rundt om I hele landet, tenker jeg. Det 105 personer som pålogget. Så det fra hele landet, det helt sikkert. Jeg kan gi litt sånn, noe praktisk info mens folk skriver inn spørsmål, og det jeg har sett på morgen I dag, så har jeg fått et par e-poster fra folk som ikke har fått påloggingslenke. Og det kan skyldes litt ulike ting. Hvis dere ikke får påloggingslenke I løpet av en 5 minutter etter at dere har skrevet dere inn, eller registrert dere, så send en e-post til webinar@miljodir.no. Webinar@miljodir.no, så skal jeg hjelpe dere. Det så mange avanserte antivirussystemer og sikkerhetssystemer og brandmurer nå, at det rett og slett en del som ikke får e-postene på grunn av det. Så ta kontakt med oss da hvis dere savner de, og helst litt mer enn 5 minutter før webinaret starter. Skal vi se. Da det første spørsmålet her fra Øyvind Myhren, Kjøstheim. Hei Marit, Tiran. Takk for god presentasjon. Så deg også på klimatilpassningsnettverk for KS som du var på nylig. Spørsmål om myr. Myr et klimatilpassningstiltak og et CO2-reduksjonstiltak, så vidt meg bekjent. Vil det komme strengere nasjonale krav til bevaring av myr? Hei Øyvind, takk for spørsmålet og takk for at du også lytter på det igjen. Vi treffes jo sist uke på klimatilpassningsnettverket til KS. Når det gjelder det spørsmålet der, så det jo dem som jobber med utslippsreduksjoner og utredninger på myr som kun svar på det. Så jeg må bare si at det tror jeg nesten vi må komme tilbake til. Det kjenner ikke jeg svaret på. Nei,
Sånn det noen ganger. Det en del ting som ikke opp til oss også. Det noe, mens vi venter på flere spørsmål, det noe du har lyst til å legge til, Marit, som du tenker nå i etterkant at du holdt presentasjonen, at det greit å understreke? Ja, jeg har en ting, og det med planstrategier, kommunale og regionale planstrategier som kommunene skal lage året etter lokalvalget, altså i år, i 2020, så skal kommunene veta kommunal planstrategi. Og der det jo essensielt at man ser på hvordan klimaendringene vil påvirke kommunene, og har vi noen kommunale planer som ikke omtaler klimaendringene, som ikke tar hensyn til det, så tenker vi at det fint, og det også en bolk i veiledningen som handler om kommunale planstrategier. Så en liten oppfordring fra meg der, om å ta det inn i det arbeidet med planstrategier, som dere sikkert allerede i gang med. Og da har vi fått inn et spørsmål fra Ole Jakob Hansen, og nå går vi ned i detaljene her. Hei, i hvor stor grad tar springflotabellene til DSB hensyn til bølgepåslag? Ja, godt spørsmål. Det tror jeg nesten at DSB må sende spørsmålet til dem. Ja. Men det går jo an å gå inn på den veilederen til DSB som handler om havnivåstigning. Og så kan man se der, for der det jo tall for hvert eneste fylke, og så vil det sikkert stå der da. Det helt sikkert på det. Ida, du har ikke det magiske svaret, du eller? Nei. Ok. Ok, Anne Randa, hun spør, hei, hva utredningsnivået? Ligger dette på KU-nivå eller som en del av planbeskrivelsen? Det vil jo avhenge av hvilket plannivå man på. Så i mange tilfeller så vil det være en mye mer en enklere utredning og en enklere introduksjon enn hva det som ville krevdes i en KU da. Ja. Så det nivået, for eksempel på samfunnsplan, vil jo være enklere enn hva det når du kommer ned på reguleringsplan. Da det jo litt høyere krav. Hva det dere som sitter og følger med på dette webinaret nå faktisk lurer på? Ikke vær redd for å stille spørsmål. Her kommer det inn et til. Espen Holmli det. Han sier, hei Marit, takk for god presentasjon. Jeg ser i SPR-teksten at man kan ha behov for oppheving eller revisjon av gjeldende reguleringsplaner. Hvilken argumentasjon vil i så fall ligge til grunn for et sånt grep? Det store farer for samfunnssikkerheten det snakk om? Veldig interessant spørsmål. Og jeg tror at det vil jo selvfølgelig være en vurdering som går på de store farenivåene, men som man må gjøre rett og slett når man ser på de ulike planene i forbindelse med planstrategien. Kanskje Ida har noe tilføy? Jeg tenker at dette handler jo en del om hvorvidt det har kommet ny og viktig kunnskap siden planen har blitt laget, og at man har fått ny kunnskap om for eksempel at man er utsatt for naturfare. Og disse vurderingene må jo selvfølgelig gjøres lokalt, men dette er jo også grunnen til at dette vil være en levende veileder, at vi hele tiden må sørge for at den oppdatert. Så det jo et spørsmål om man har brukt den oppdaterte, tilgjengelige kunnskapen. Flott. Da går vi videre på neste spørsmål her. Ole Jakob Hansen, han spør, planlegger dere et lengre kurs eller seminar for innholdet i veilederen? Dette kan være relevant for mange i kommunen. Takk for det. Flott at dere ser at det relevant. Og vi vil jo ta opp det her
gjennom fylkesmannen. Fylkesmannen har ansvar for å formidle den her veilederen ut, så hvorvidt de arrangerer kurs eller ikke, men vi tar det med oss som et tips. Kanskje skal vi lage et lengre kurs om den. God idé. Ja. Da Erik Brenna, han spør, gjøres det noe for å bringe kunnskap og samle ferdige planer fra kommuner til sentralt hold for å lage enda bedre veiledere? Mye blir gjort lokalt. Finne opp kruttet på nytt, spørsmålstegn, eller kontinuerlig samordning som kan være veldig nyttig? Godt poeng, Erik. Og det der jobber vi gjennom fylkesmannen. Det fylkesmannen har ansvar for å se på planene ute i kommunene, og de har også fått i oppgave å videreformidle til oss. Samtidig så ber vi om direkte at dere sender gode eksempler til oss. Vi har lagt ut en post på Facebook-gruppa Lokalt klimaarbeid, der vi etterspør gode eksempler. Og det er viktig å vise eksempler både fra små, mellomstore og store kommuner. Nå er det jo sånn at vi jobber jo mye med storbykommunene, de som er i front på klimatilpassningsarbeidet, men det er like så viktig å få opp gode eksempler fra små og mellomstore kommuner. Mm. Det kunne kanskje vært interessant nå å få høre litt fra dere som ser på webinaret om hva det dere opplever som tersklene når dere skal i gang med dette arbeidet. Hvis dere har noen utfordringer som dere vil dele med oss, og eventuelt forslag til hvordan ting kan løses og gjøres, så tar vi gjerne det. Jeg fikk inn noe på chatten her. Det var en som hadde problemer med å høre Ida. Jeg tror Ida hadde lyd ut, men dere får si fra og legge inn en melding i chatten hvis dere har noe trøbbel med det. Ida, du som her i Oslo, nå har jeg skrudd på mikrofonen din. Det noe du har tenkt at kan legges til? Nei, jeg tror ikke det annet enn at helt strålende at Marit fikk nevnt Facebook-gruppa. Det kjempeinteressant for oss å få tilsendt planer og for så vidt andre grep kommunene gjør også, som relevant for veiledningen. Og dette jo for så vidt en veileder som handler om plan, men vi har jo også dette her klimatilpassning.no som ble nevnt, som vi drifter på vegne av ganske mange direktorat og etater, hvor vi driver mer sektorveiledning, og vi har lyst til å bygge på med flere eksempler og case. Vi trekker også ut erfaringer fra tilskuddsordningen, så send oss gjerne, ta gjerne kontakt og send oss eksempler eller planer hvor det gjort gode grep, sånn at vi kan dele de erfaringene med andre. Ja. Nå hørte ikke jeg Espen, men kan du ta et av spørsmålene som har kommet? Beklager, jeg glemte å skru på mikrofonen min. Det så mange knapper her. Vi tar den en gang til. Karl Henrik Jensen, han spør. Kan dere si noe generelt om hva som bør løses på plannivå, eksempelvis reguleringsplan, og hva som kan tas på byggesak? Ja. På plannivå så kan man jo se mer sammenhenger mellom ulike områder. For eksempel så er det statlige planretningslinjer sier at man skal se på både oppstrøms og nedstrøms, og det er jo klart at skal man se området i tilknytning til for eksempel vassdraget eller områdene rundt hvilke farer som ligger der, så er det klart at det må tas på plannivå. Mens er det mer sånn klimautfordringer på selve tomta eller til byggesaken, så bør det jo tas på det nivået. Det blir et litt generelt svar, da, men håper at jeg kan... Ida, har du lyst til å legge det nå? Nei, jeg tror ikke det. Jeg håper
håper det kommer, altså dette her med hvilket nivå, litt i tråd med det spørsmålet som kom i sted også om utredningskrav og hvor håndterer man hva. Jeg håper at det noe som fremgår av veiledningen. Det noe vi har brukt litt tid på og fått veldig gode innspill på fra kanskje særlig direktoratene som sitter på sektorveiledningen knyttet til for eksempel altså, bygg da, og byggesak. Så jeg håper det tilstrekkelig dekket i veiledningen. Supert, takk. Da skal vi gå videre her på spørsmål. Det Thomas Kieland Langeland som sier «Hei, fylkesmannen arrangerer gjerne kurs og samlinger for kommunene for å få ut kunnskap og erfaringer i klimatilpassningsarbeidet. Men vi har dessverre ikke fått økonomiske midler til dette så langt. Kanskje vi må ha et værsmart 2.0?» Det kanskje ikke alle som vet hva værsmart Marit, men nå har du mulighet til å si noe om det. Ja, Værsmart det jo et kursopplegg som vi i Miljødirektoratet først introdusert for et par år siden, som nå rulles ut i alle fylkene, alle de nye fylkene, som ser på hvordan det kommunen kan jobbe med klimatilpassning, både det juridiske perspektivet, men også helt mer spesifikt på aktuelle sektortilnærminger. Så det Værsmart 2.0, at vi skal fortsette å holde kurs, det jo ingen tvil om det her, jo et område i kontinuerlig utvikling. Så det kan vi godt vurdere. Jeg går da vi tilbake Erik Brenna, angående Carl Henriks spørsmål om plannivå regplan versus byggesak, så vil det i alle fall være tidsbesparende i mange tilfeller å avklare mest mulig på høyest mulig nivå, så slipper man å gjenta saksbehandlingen for hver enkelt sak senere. Enig? Det var vel... Helt enig. Allerede på planstrateginivå så kan du begynne der, og så kan du ta så mange prinsipielle avgjørelser på kommuneplannivå. Ja, Erik sier også det handler om ressurser. Oppgaven i kommuneadministrasjonen ofte definert etter politiske mål og behov, og annet blir nedprioritert som klimaarbeid. Å gjøre det enklest mulig derfor viktig som gode veiledere som dette. Det var jo veldig hyggelig å høre da. Vi hadde jo det seminaret med KS i forrige uke, og der var det en del som nevnte at de har lyst til å bruke denne veilederen til å forankre klimatilpassningsarbeidet på politisk nivå, og det vil jo være viktig for å få ressurser og få rommet for å jobbe videre med denne tematikken. Vi har også fått inn en kommentar i chatten. Ellen Ervik sier det utfordrende for små kommuner med få ressurser på plansiden å forholde seg til store mengder informasjon og mange veiledere. Gode eksempler blir derfor viktig. Så håper at dere får inn mange slike, også fra de små kommunene. Har vi det? Skal vi få det? Vi har ikke det, men vi jobber med saken. Ja. Det noe vi har lyst til å jobbe med i 2020. Nettopp. Så bra. Ja, jeg ser at det allerede mange som har bedt om å komme inn i Facebook-gruppen Lokalt klimaarbeid. Jeg skal slippe dere inn hvert øyeblikk, så fort jeg får tid til det. Vi har tid til noen flere spørsmål. Hvis det noen av dere som lurer på noe, eller ønsker svar direkte fra de flotte saksbehandlerne våre her i Miljødirektoratet. Skal vi se, da har det kommet inn en til i chatten. Prøv å legge spørsmålene til innlederne i spørsmålsfanen. Jeg skal klare å fange det opp uansett, men prøv å gjøre det. Yvonne Holbein, hun skriver klimapåslag på minimum 40% MHP. Overvannshåndtering i henhold til klimaprofilen kan vi kreve i reguleringsplaner, takket være SPR, men ikke i byggesak. Men de fleste stedene er reguleringsplaner ferdig. Vil det også komme konkrete paragrafer i lovverket om klimapåslag kan kreves også i byggesak? Det vet jeg faktisk ikke svaret på. Det må vi komme tilbake til. Ja. Ja. Skal vi prøve? Vi prøver å gi henne et svar i etterkant. Skal vi se. Venke
skriver inn her, anbefaler juridika som verktøy for å få oversikt. De tar med forarbeider, veiledere, rettsdommer ned på paragrafnivå. Ja. Bra. Det sikkert et nyttig verktøy. Sikkert et nyttig verktøy. Ja, Ida har lyst til å si noe. Ja, vi har jo nå bedt om eksempler på planer som omtaler klimaendringer og konsekvenser av klimaendringer i tråd med SPR-en, slik at vi kan bygge på veilederen, men et annet ganske viktig punkt i SPR-en handler om at man skal se utslipp og tilpassning i sammenheng. Så jeg benytter anledningen til også å spørre om det er noen der ute som har gode eksempler, enten det er planer eller andre grep man har gjort der man har sett utslipp og tilpassning i sammenheng. Det er et veldig krevende område, og også det skal vi jobbe videre med. Det hadde vært kjempeinteressant å få noe innspill på det. Bra. Da har vi fått inn et spørsmål i mellomtiden. Nei, det ble nevnt tidligere om eksisterende reguleringsplaner må revideres for å ta hensyn til de nye retningslinjene. Da tror jeg faktisk jeg skal gå inn på nettsiden, skal vi se her hva som står. Skal vi åpne den og se hva du gjør da? Vi ser hva som står på den. Her står det at i kommunal og regional planstrategi skal det gjøres en vurdering av om hensynet til et endret klima innebærer et behov for oppheving eller revisjon av gjeldende planer. Så det er altså ikke noe automatikk, men det skal gjøres en vurdering av det hensynet. Ingen flere spørsmål? Jeg kan begynne å oppsummere litt mot slutten, ja, da, og så ser vi om det kommer inn mens jeg runder av. Er det noe forresten du, Marit, eller du, Ida, tenker deg lurt å legge til nå? Marit? Nei? Vi har et webinar senere ut på våren som handler om kulturminner, og som dere ser på det bildet her, så er det noen kulturminner i Øverland kommune, som blir hardt rammet av klimaendringene. Det kommer nok sikkert å få høre mer om i det webinaret senere ut på våren, så bare å følge med. Ja, ja. Supert. Da, som sagt, dere har 1,5 minutter igjen nå på å stille noen flere spørsmål, mens jeg gir litt praktisk info. Ah, her kom det. Skal vi se. Det er Lise Veltsien. Ofte er det en utfordring å se konsekvensen av flere fortettingsprosjekt, for eksempel overvannshåndtering. Hvordan er dette adressert i veilederen, gjerne også på reguleringsplannivå? Ida? Helt overordnet så adresserer vi det blant annet under dette med å se utslipp og tilpassning i sammenheng, fordi fordi fortettingsprosjektet nettopp fører til flere tette flater, og at man potensielt fjerner også grønn struktur som kan være viktig i en klimatilpassningssammenheng. Akkurat overvannshåndtering, selv om det er et viktig tema i SPR-veilederen, så ligger jo veiledningen i overvannshåndtering på sektornivå, både hos Miljødirektoratet og NVE. Sånn at selve håndteringen av overvannsutfordringer vil jo ligge på sektorveiledning, selv om vi er innom det i denne her overordnede spareveilederen. Marit, er det noe du vil legge til der? Nei, det var et godt svar. Ja, skal vi se. Da skal vi inn og hilse på Magnar Selbervik. Han sier plan- og bygningsloven er en ja-lov. Du må ha hjemmel for å si nei. Det kan man få gjennom en reguleringsplan. Ja. Bra.
Og så går vi over I chatten her. Skal vi se, rensing av overvann. Det ikke tydelige krav til, men vi må inkludere dette I alle planer. Det vil kreve arealer. Oslo vil vurdere dette I veileder for overvannshåndtering for 2020. Men det noe arbeid på gang der? Hva vet vi om det? Det jo generelt et arbeid med å følge opp den NOU-en om overvann, så det jo ulike ting som kommer I små drypp. Som Ida sa, så det både Miljødirektoratet og NVE som jobber med det her I samarbeid. Så helt sikker på at det vil bli kommet ut informasjon dersom det gjøres noen endringer I lovverket der. Mm. Ja. Lise Velsien, hun sier ofte det en utfordring å se konsekvensen av flere fortettingsprosjekt for eksempel overvannshåndtering. Det stilte vi da? Ja, ja. Kort hukommelse noen ganger. Men da tenker jeg vi skal oppsummere. Da begynner jeg med det. Først og fremst tusen takk til deg, Marit og Ida, som har vært her og svart på spørsmål, og ikke minst til alle dere som har vært med oss og stilt spørsmål. Vi tar veldig gjerne tilbakemeldinger fra dere, gjerne nå her I chatten mens vi runder av, eller det går an å sende en e-post til webinar@miljodir.no. webinar@miljodir.no. Vi legger dette webinaret her og alle andre ut I opptak. Det kan dere finne enten via, altså dere vil få en e-post, dere som følger det nå, I etterkant av webinaret med lenkte opptak der, eller dere kan finne dere på YouTube. Vi har en spilleliste der som heter webinar. PDF av presentasjonen til Marit, det legger vi ut på den arrangementssiden på miljødirektoratet.no, og der legger vi også ut noen relevante lenker. Facebook-gruppa Lokalt klimaarbeid har dere allerede kommet over. Meld dere gjerne inn der hvis dere vil det, der holder vi dere oppdatert, men det ikke minst et sted hvor dere som jobber med tilpassning og utslipp kan dele informasjon dere imellom og diskutere og tipse hverandre om forskjellige ting. Det neste webinaret vi skal ha, det om hva kommuner kan gjøre for å få til utslipps- og fossilfrie bygge- og anleggsplasser på både små og store steder rundt omkring I landet. Da skal vi få eksempler både fra Østfold, Trondheim og Gjøvik. Så skal vi se, nå det kommet inn noe I chatten her, skal vi se om vi kan ta med det. Karen Weikert hun sier fylkesvise samlinger for kommunene et bra tiltak som tidligere har hjulpet oss med å kunne prioritere prosjekt og komme I gang. Og så har vi fått en hyggelig hilsen fra Ole Jakob Hansen som sier bra webinar. Vi vil gjerne ha mer detaljert kursing om selve veilederen. Da merker vi oss det, og så sier vi at det var det vi hadde for I dag. Så ønsker jeg dere en fortsatt god dag videre. Ha det bra!